Bli kjent med ditt NAV. Økonomisk hjelp. Den viktigste delen av økonomien i de flestes liv kommer fra arbeid, og NAV forsøker å hjelpe deg ut i jobb. Hvis du trenger økonomisk hjelp underveis, er det også NAV som kan hjelpe deg gjennom forskjellige støtteordninger. Bruk ditt NAV når du trenger hjelp. Et sted å starte er forsiden på nav.no. Jeg klikker på logoen for å gå til forsiden. Jeg har et viktig spørsmål om økonomi, så jeg prøver meg på «Finn svar på nav.no». Jeg vil kontakte NAV om økonomi. Kontakt oss i flere kanaler. Her kan jeg velge «Chat om økonomiske problemer». Start en chat med NAV hvis du har spørsmål om budsjett, økonomi og gjeldsrådgivning. Eller du kan gå inn på person og velge sosiale tjenester og økonomisk sosialhjelp. Eller du kan gå inn på ditt NAV, gå til innboksen og sende NAV en melding som handler om din økonomi. Altså, hvis du har økonomiske utfordringer, er det NAV du kan spørre om hjelp. Bruk ditt NAV for å ta kontakt.